hele startprosessen begynte jo her i dette rommet her da. I hvert fall med en del av sangene. Da meg og Christer laget demo faktisk. Og så sendte jeg den da til diverse involverte. Blant annet han. Jeg lurte litt på hva jeg skulle gjøre med dem, om jeg skulle gjøre dem selv, eller om jeg skulle på en måte prøve å bli kvitt og gjøre dem til noen andre eventuelt, eller et eller annet. Han Geir Sahl her, med ikke verdens største selvtillit på syngingen sin, han måtte overta det til at det er han som på en måte kan, han som kan synge disse sangene best da. I got the skeleton ride, I got the mazel tov smile, Stemningen har vært god tvers igjen nå. Siden vi ikke kan fransk, så kan vi ikke ta det, og siden svensk, da er det blitt litt sånn... Det blir litt, ja. Det blir litt feil, ja. Altså, nå snakker jeg ganske bra svensk, da. Ja, jeg går ikke mye svensk, men bare kom igjen. Alt jeg kan si, yes, courage, mon brave courage. So I met her on the witness stand. Just as the Bible does the perfect scene. Det heter Subpoena Girl, det handler om en kar som i en rettssak der han egentlig ikke forstår så mye av det som skjer, men han tror at det er hun som står vitne mot ham, at hun faller for ham. Said I was him and I was probably guilty. That's when I knew she had a thing for me. Og dette her er sånn, den ble skrevet som pre-Moulin French case. From the beginning till the end. Det er egentlig Christer sin sang, og egentlig han som kom til Torx med den. Og så fikk jeg en sånn åpning på teksten der, så jeg bare på en måte fyrte ned en tekst. Som vi lurte veldig på hvordan vi skulle løse. Så det er faktisk en sang som var oppe i Keiserrådet og ble i en helt annen versjon da, som ikke fikk plass på laget der, så vi tok gjort diverse versjoner av den egentlig, og ikke var helt fornøyd med noen av dem. Så jeg ringte til Janassen. Jeg spurte jo om jeg skulle få lov å signere den sangen sånn som jeg ville gjort det, eller om jeg skulle gjøre det sånn som jeg tror han selv ville gjort det. Og da var svaret at jeg skulle få lov å signere, så det har jeg gjort. Den sangen der, det er en sang som jeg er veldig glad i da selv. Den er ganske sånn, den er veldig meg da. Slacker og slacker. My recorded behavior says I'm no savior, but I'm alright. Det er å ta med sånn personligheter på sånn litt sånn anonym instrument. Som for eksempel bassen er jo gjerne en sånn der ting som bare skal funke, litt sånn som dommeren, hvis du ikke legger merke til den så er det bra.
Der tilførte Morten veldig sånn, spesielt på den der I Don't Mind-sangen. But I don't mind wasting all my time. Også er Thomas Dybdahl med å spille akustisk gitar på en sang som heter Uncle Deadly's Lament. No, what you doing? Litt til når vi ble på den plade her, og at en skal innenfor en plade og kunne tåle ganske store variasjoner i sjanger da, ja. Og i uttrykk. Ja. Ja, som sagt, når jeg står på Gnu på en lørdagskveld, og det kommer Beastie Boys, The Verve, Nina Simone, Beach Boys, fire på rad, så tenker jeg at og ingen reagerer på det, så tenker jeg at da er det låt for låt. Folk klarer å tilpasse seg ganske bra. Ellers er det bare totalt sånn skitser og stemning i befolkningen, og han med plakatene har rett.